En kompisgjeng som nekter å vokse opp, våkner opp etter en helt vill natt med festing, og befinner seg ikke akkurat der de la seg, i sci-fi-komedien Hot Tub Time Machine med John Cusack straks. You want Las Vegas? I'll give you Las Vegas. Programmet sponses av 7red.com. What happens in Vegas, happens here. Og vi har satt filmkanaler. Alexander Kristoff, Edvald Gåsson Hagen, Lars Petter Nordhaug. Våre beste menn mot resten av verdenseliten. Se landeveisrittet fra VM i Ponferrada. Søndag, direkte fra 09.50 på Viasat 4. Stuntsmestere blir utfordret av amatører. Og her gjelder det å ha titanballer. What about these numbnuts, huh? Man, I don't know. Issues, big time. Numbnuts! Dobbeltepisode lørdag 21.00 på Viasat 4. You shot a cop! He's my partner! So what? You really gonna act out against my father after all he's done for you? You're part of the family, no? Gang Related, torsdag 21.30 på Viasat 4. Hva? Prøv en saftig nyhet. Burger King XT. 175 gram norsk storfekjøtt. Ekstra tykk og ekstra smakfull. Nå hos Burger King. Taste is king. Not Benny, not Jenny, it was all Super Lenny. Lenny, Lenny, it was Super Lenny. Det er jeg som tar meg av matlagingen i huset. Og jeg er kjempeinteressert i det. Den der snitzelgreia, den var faktisk supergod, den. Men aldri i verden om jeg forteller det til mamma. For da blir hun så høy på pæra, og det orker ikke jeg. Snitzel av Gilde Edelgris. ColdZyme bygger opp en beskyttende enzymbarriere som effektivt minsker risikoen for forkjølelse og korter ned på sykdomsforløpet. Lev et liv uten forkjølelse. Spill live på din mobil i kveld. Du får pengene tilbake om du taper. BetSafe. In it to win it. Stemning. Hva er det som skaper det, egentlig? Er det naturen? Vannet? Strandene? Eller er det folk, de du er med? Er det smilet du rakker av hennes? Eller venninnen hennes? Kanskje det er følelsen av å klare selv? Er det gammelt utstyr? Eller utstyr som mangler? Det kan jo også være været, eller bare å være dere to. Kanskje det bare er å gjøre noe annet enn alle andre? Nei, stemning. Det er ikke så godt å si. Men du merker i hvert fall når noe mangler. Velkommen til Norgespill.com. Nå kan du spille alle de kjente spillautomatene hos oss, i tillegg til de gode gamle klassikerne. Nå får du også den nye superautomaten Crazy Jackpot 60.000, eksklusivt på Norgespill. Registrer deg i dag og få bonus på hvert eneste innskudd du gjør. Det er det bare vi som tilbyr. Norgespill.com. Lett å spille, trygt å vinne. Nett. Bestill raskere bredbånd i dag. Se kanaldigital.no. En kompisgjeng som nekter å vokse opp, våkner opp etter en vill natt med festing, og får plutselig muligheten til å forandre livene sine totalt her i sci-fi-komedien Hot Tub Time Machine med John Cusack.